Har du tid til et kort intervju? Ja. Du holocaustfornekter, og du nekter å bruke hundepose. Ja. Men la oss først snakke litt om My Little Pony-samlinga di. Hvilken rosa farge vil du si at hun har My Little Pony på hesteryggen ved tippen rett før halen? Kan du nyansere spørsmålet ditt? Du har jo akkurat kommet hjem fra Afrika med det smittsomme Ebola-viruset. Thank you.